La meg vise noen eksempler med areal. Her står det finn arealet til rektangelet. Så det er et rektangel som er 20 cm på den ene siden og 400 mm på den andre. Arealet for et rektangel det er grunnlinjen ganger høyde. Men for å kunne gjøre det riktig, så er det viktig at benevningene på lengdene er det samme. Så jeg må regne om fra enten å skrive begge som millimeter eller begge som centimeter. La meg velge å skrive begge som centimeter, men først er det greit å bare skrive opp formelen. Jeg synes det er greit å sette den opp først, og så heller sette inn verdiene i den formelen etterpå. Men da får jeg i hvert fall A er lik grunnlinje, det er 20 cm. Og det skal ganges med en høyde på 400 mm, det er det samme som 40 cm. Da får jeg den her. Og 20 ganger 40, det er 800. Da får jeg 800 kvadratcentimeter. Neste oppgave. Finn arealet til trapeset. Vi har trapes her oppe. Og det er trapes, det er to parallelle linjer som er, står overfor hverandre sånn, som har lengdene A og B. I oppgaven her så står det at dette skulle være et trapes. Men det er jo ikke helt likt. Men vi kan se at hvis vi snur litt på den her, hvis vi roterer den litt, så ser vi at den passer bedre med denne figuren. Vi ser at den lengden som er 6 meter og den som er 4, de er parallelle. Og da passer det med at med de to parallelle linjene her. Så vi kan kalle B, det kan være den som er 6 meter, da blir A den som er 4. Og siden vi har 90 grader her og her, så får vi høyden her som 4 meter. Her er vi heldige å ha samme benevning på alle lengdene. Så, men først så bare skriver jeg opp formelen. Areal er lik A pluss B ganger H delt på 2. Og så setter jeg inn, da får jeg A er lik A, den er 4 meter, og B, den er 6 meter. Det skal inn i en parentes, og så skal jeg gange på utsida her med høyden, som er 4 meter. Og alt sammen skal deles på 2. Ny linje. 4 meter pluss 6 meter, det er 10 meter. Og så skal den ganges med 4 meter. Alt skal deles på 2. 10 meter ganger 4 meter, det er det samme som 40 kvadratmeter. Det skal stadig deles på 2. Og da får jeg areal lik 20 kvadratmeter. Neste oppgave. Finn areal av trekanten, står det her. Skal vi se, formelen for areal av en trekant, den har jeg her. Det er grunnlinje ganger høyde delt på 2. Det som er spesielt med den trekanten her i forhold til den tegningen i formelarket, er at høyden er på utsida. Men det er ikke farlig. Høyden skal vi se her, det er 2 dm opp fra, rett opp fra grunnlinjen, eller i en forlengelse av grunnlinjen. Men formelen funker for det. Så vi skriver opp formelen. Grunnlinje ganger høyde delt på 2, og så setter vi inn. 3 dm ganger 2 dm delt på 2. Det blir 6 kvadratdesimeter delt på 2, og det klarer jeg å regne i huet, så da skriver jeg opp. Så jeg vet at det blir 6 kvadratdesimeter i telleren her, det skal deles på 2, så svaret det må bli 3 kvadratdesimeter. Neste, her står det en oppgave som sier finn arealet i kvadratcentimeter.
Jeg har en lengde i kvadratmillimeter og en lengde i kvadratdesimeter. Da må jeg regne om, og da liker jeg å bruke den tabellen som jeg har satt opp her. Men før jeg kan legge de sammen, så må jeg regne om begge til kvadratcentimeter. Da vil jeg ta en liten mellomregning på det. Jeg deler det opp i to. Først vil jeg finne ut hvor mange kvadratcentimeter det er i 1 kvadratmillimeter. Skriver opp 1 kvadratmillimeter her, så finner jeg den i tabellen. Og det er 0,01 kvadratcentimeter. Da kan jeg skrive det her. 0,01 kvadratcentimeter. Men nå skal jeg ha 45 kvadratmillimeter. Da kan jeg gange på begge sider med 45. Sånn. Og da får jeg at 45 kvadratmillimeter, det er det samme som 0,45 kvadratcentimeter. Jeg gjør det samme med desimeter. Først så finner jeg hvor mange kvadratcentimeter det er i 1 kvadratdesimeter. Jeg skal regne om fra kvadratdesimeter til kvadratcentimeter. 1 kvadratdesimeter her oppe, det tilsvarer 100 kvadratcentimeter. Sånn. Jeg skal ha 3 kvadratdesimeter. Da kan jeg gange med 3 på begge sider. Og da får jeg at 3 kvadratdesimeter, det er 300 kvadratcentimeter. Så da kan jeg legge de sammen. Da vet jeg at det blir 45 kvadratmillimeter, det er 0,45 kvadratcentimeter. Og den andre ble 300 cm i andre. Og til sammen så blir det 300,45 kvadratcentimeter. Skal vi se, neste oppgave, da må jeg opp igjen her. Finn bredden til rektangelet, står det her. Nå er det plutselig ikke arealet vi skal regne ut, men det er bredden til et rektangel. Her ser vi at det er et rektangel, og så står det 6 kvadratmeter inni. Det betyr at arealet av det rektangelet er 6 kvadratmeter. Så ser vi at den ene lengden er 3 meter, men nå er det bredden som er ukjent, den lengden her. Så hva må vi ha her for at arealet skal bli 6 kvadratmeter? Det er mulig å se det med en gang. Selvfølgelig må det være 2 meter, kan en tenke, siden 3 meter ganger 2 meter, det er 6 kvadratmeter. Og så kan en skrive det, men la meg vise det sånn som en kan bruke i alle tilfeller, hvis ikke en ser svaret med en gang. Sett opp formelen først. Areal er lik grunnlinje ganger høyde. Og så bruker vi de opplysningene som står i oppgaven. Det ene som står er 6 kvadratmeter, så vi kan skrive det i stedet for A-en her, som er arealet. 6 kvadratmeter er lik. Så kan vi jo bruke 3 meter som høyden, eller grunnlinjen. La meg bruke grunnlinjen her. 3 meter ganger høyden. Og så står det da, ja, finn bredden, men om vi kaller en side for bredden eller høyden, det har jo ikke noe å si det. Men for nå å finne den ukjente ganger med tall, da kan jeg dele med det samme tallet på begge sider. Det vil si, jeg deler på 3 meter på begge sider, da kan jeg forkorte 3 meter her mot den. Da starter jeg igjen med H her. La meg bytte venstre og høyre side, da får jeg H er lik 6 kvadratmeter delt på 3 meter. Det blir 6 delt på 3, det er 2. Og så blir det meter som benevning. Så det stemmer med det som vi så i stad. Vi så med en gang at det var 2 meter, kanskje. Men det her er framgangsmåten. Hvis det hadde vært 6,2 der, så måtte en bruke den her metoden for å finne, eller jeg synes det er en veldig grei måte å bruke å regne ut en ukjent bokstav. Sett opp formelen først, fylle inn de verdiene som er kjent, og så løse med hensyn på den som er ukjent. Neste oppgave.
Finn høyden i romben som har areal 42 kvadratcentimeter. En rombe, det har vi her oppe. Arealet for den g ganger h. Så vi starter med det. A lik g ganger h. Nå burde det selvfølgelig stått A lik g ganger h oppe i formularket. Det gjør jo vanligvis det på sånn formulark. Jeg har ikke det med her. Det burde jeg kanskje hatt. Men uansett, det er arealet som er lik grunnlinjen ganger høyde. Grunnlinjen her, her står det ikke noe, men siden det er en rombe, så er det sånn at alle de sidene, de er like lange. Så vi kunne godt ha skrevet G her, og her, og her. Det er sikkert greit om det står sånn i, på formlaget. Og da betyr det jo at den siden her nede er 20 cm. Arealet er 42 kvadratcentimeter, og jeg fyller inn de kjente verdiene. Nå er det høyden som er ukjent, som jeg skal finne. Høyden er ganger med 20 cm, det vil si at for å få høyden alene, så kan jeg dele på begge sider med 20 cm. Sånn. Og så forkorter jeg den mot den. Og da står jeg igjen med H. Og la meg igjen bytte høyre og venstre side. Jeg liker å ha den ukjente på venstre side. Da står det jo at H er lik. Og så blir det 42 kvadratcentimeter delt på 7 cm. 42 delt på 7, det pleier vel å bli 6. Så jeg skriver 6 cm. Deler et areal på en lengde, så får vi en lengde som svar. Neste oppgave. Her er litt mer tekst. En kunstner ønsker å dekke en vegg på 60 kvadratmeter med fyrstikkesker som dekker 15 kvadratcentimeter hver. Hvor mange fyrstikkesker trengs? Ja, hvis jeg kunne finne ut hvor mange fyrstikkesker det finnes på 1 kvadratmeter, da er det vel bare å gange det svaret med 60. Så skal vi se. Altså, hvor mange kvadratcentimeter er det i 1 meter? Skal vi se. 1 meter, eller 1 kvadratmeter, hvor mange kvadratcentimeter er det? La oss se i tabellen. 1 kvadratmeter, det har vi her. Det er faktisk 10.000 kvadratcentimeter. Sånn. Så på 1 kvadratmeter så har jeg 10.000 kvadratcentimeter til rådighet for å lime på fyrstikkesker som tar 15 kvadratcentimeter hver. Det vil si at antall fyrstikkesker jeg får plass til på 1 kvadratmeter, det må være 10.000 kvadratcentimeter delt på 15 kvadratcentimeter. Og da får jeg på 1 kvadratmeter er det da plass til 10.000 kvadratcentimeter delt på 15 kvadratcentimeter, som ble 666,666, uendelig mange sekstall, fyrstikkesker. Vi har nå 60 kvadratmeter, så det er 60 så mange ganger fyrstikkesker til sammen. Så til sammen, 60 ganger det antallet, det blir 4000.